Jeg heter Mathias Monsen Langaard, og jeg spiller på Heming tennisklubb og 16 år. Jeg spiller tennis for jeg synes det veldig gøy, og driver en lykkerus når jeg vinner kamper og gjør det bra. Mitt store forbilde Roger Federer, fordi han oppfører seg veldig pent på banen. Jeg liker å spille aggressivt og gå inn i banen. Jeg liker å styre med forehanden min, og noen ganger serven min blir bedre etter hvert, så jeg liker å ta kontroll i poenget så tidlig som mulig. Kortsiktig mål å etablere meg i toppen i Norge og vinne NM som U18. Langsiktig mål å konkurrere på et høyeste nivå og komme inn på et veldig bra college. Og så har jeg lyst til å spille Grand Slams og bli så god som jeg kan bli.